vært med på Arendal, Smøgen, litt forskjellig. Og jeg jo herifra. Jeg har flyttet til Arendal. Og vært litt sånn pådriver på at vi skulle få til å være med her også. Så det har vært veldig gøy. Du, kanonbra. Sammenlign litt da. Give me the facts. Og vær ærlig. Smøgen og Arendal kontra Bergen. Det er litt forskjell, for vi kan jo ikke forutsi været her. Smøgen er litt mer forutsigbart, med finere vær, litt lettere å planlegge. Men jeg synes det har vært veldig bra her i dag. Det har vært artig å være med.